Velkommen til frokostmøte om cirkulære bygg, som et samarbeid, som dere ser her, mellom FutureBuilt, Grønn Byggallianse, forskningssenteret SEN, Enova og i tillegg Musta Eiendom. Og det veldig kult at så mange har kommet. Som dere ser, så det jo stappfullt, og jeg har dessverre også måttet avvise en del folk, men heldigvis så blir det både filmet og streamet herfra, takket være Grønn Byggallianse. Så det skal være ivaretatt også for dem som ikke slapp inn. Interessen for møtet er jo veldig stor, og det er veldig morsomt. Og det sier jo noe om at sirkulær økonomi i byggenæringen, det er hot topic for tida. Mitt navn er Stein Stoknes, er faglig leder i FutureBuilt og møteleder her i dag. Vi har et veldig tett program, så skal, og det regner med at dere har sett på og lest, så jeg skal ikke gjenta det, men kun si et par ord om FutureBuilts rolle og ja, rolle i det her med sirkulære omstilling til en sirkulær byggenæring. Målet vårt er å vise at det, vise at det er mulig å bygge med minimale klimagassutslipp, og da er jo materialbruken stadig viktigere. Vi har jobbet mye med lavutslippsmaterial, trebruk, ny og innovativ lavkarbonbetongkonsept og resirkulerte material. Men så ser vi at skal vi komme i mål, så handler det om å ta fatt i ombruken. Enda sterkere fokus på kreativ ombruk, både av hele bygg og av bygningskomponenter og material. Så da søkte vi i 2018 Miljødirektoratets klimasatsordning om å gjennomføre tre sirkulære byggpiloter. Og to av dem er i startgruppa fremdeles, men den tredje er i full gang. Og det er Entras Kristian August gate 13 som vi skal få full rapport fra her i dag. Og i år har vi fått ytterligere midler til å gjennomføre tre sirkulære piloter til. Så hvis det sitter noen utbyggere i salen som er interessert, så har vi litt midler og kompetanse og forskjellige ting å lokke med. Bare ta kontakt etterpå. Men for å komme i gang med disse her pilotene våre, så trengte vi å dra det her sirkulære begrepet litt ned på bakken. Hva er det egentlig vi snakket om når vi snakket om sirkulær arkitektur og sirkulær design og sirkulær økonomi i byggenæringen? Så da satte vi oss ned med Norges eneste doktor på tema. Koblet på SINTEF Community. Og etter et par uker så landet vi det vi har kalt for FutureBuilt kriterier for sirkulære bygg. Kriterier er jo ikke perfekte, men for oss handler det om å komme i gang. Så nå står vi her med et kriteriesett og noen piloter og har lært en hel masse.